det begynner å dra seg til veldig på finalebordet når til og med presidenter blir sendt av gårde ut døra. Men vi har to levende legender og konger I studio, og det jo fordi at vi har jo også klart å avslutte seniorøvelsen I dette Norgesmesterskapet, og en av disse to Norgesmester. Det deg, Andreas Høyvold, eller det deg, Anders Heggen? Det vel Andreas. Nei, jeg tror også det. Du har fått en ny sånn patch, så det tre gullstjerner der. Ja. Fortell, hvordan tre gullstjerner, første må jo ha vært for forrige årtusen nesten. Ja, det stemmer. Det var I 2009. Nottingham? Horse. Og så har du en fixed limit også, har du ikke det? 2017. Så det tre forskjellige land, og tre forskjellige tiår. Og tre forskjellige spill. Og tre forskjellige spill. Ja. Du en unik herremann, Andreas. Ja, det skal fanden vite. Men du ser litt skjør ut. Ja, jeg har jo gått på en smell, fysisk sett. Ja. Elsparkesykkel som ikke som tappte kamp mot en trailer, så da fikk jeg noen brudd I skulder og ribbein, kravbein. Ja. Det veldig stygt å le, men har ikke du hatt noen ulykker på to hjul før? Jo, både på to og fire. Ja. Så. Hva med å la, bare ta en bolt som vanlige folk? Nei, det for lav risiko. For lav risiko? Ja. Men hvordan det å bli slått ut av en som bare har spilt med armen I fatla, Anders? Nei, vet du hva? Jeg har så respekt for Andreas, og det bare en ære å kunne spille heads-up mot han. Absolutt. Det der han spilte dritbra. Det der uvante takter fra en lillestrømling og kanarifugl. Ja, jeg prøver å framstille selv kanskje litt bedre enn det egentlig. Men nei, jeg synes han gjorde det kjempebra. Takk. Du startet finalebordet ikke med mest chips? Nei, Men ikke det helt, da. Det så som du tok veldig fort kontroll på bordet og bygde deg fort opp. Ja, det jo det jeg holdt på å si. Når jeg lukter gull, så ser jeg meg ikke tilbake. Jeg holdt på å si at jeg fikk litt kjeft av en bergenser I går fordi at jeg gikk for gull på bobla I stedet for å kaste. Men jeg sa jeg går ikke for 27. plass, jeg går for 1. plass. Da må du ta noen sjanser underveis, eller være litt aggressiv. Ja, så nå sitter jeg her I alle fall, så helt tullete kan jeg ikke gjøre ting, men Jeg har jo litt inside information på Andreas Øyvold, fordi jeg satt jo I samme taxi fra flyplassen inn til Bratislava for en drøy uke siden. Og da var det en viss herremann, da fortsatt med to armer I full vigør. Han var ikke så innmari keen på den der seniortitteren da. For han skulle ha masse andre NM-guld, han. Ja, planen var jo å være main event fortsatt, og ikke tulle rundt I noen av disse eventene. Side-eventsene. Senior jo nesten litt sånn der flaut. Ja, for du føler deg ikke som en senior, du? Nei, jeg gjør ikke det. Det jo... Jeg føler nesten at jeg jukser meg inn der, så... Men jeg har jo passet sier at jeg... At du kvalifisert for senior? Ja. Hva tenker du, Anders? Er det noen nedtur å spille senior, liksom? Ikke det masse bra pokerspillere der, da? Jeg pratet akkurat med venninna med Anne før I dag, at senior høres så gammelt ut. Jeg føler meg liksom ikke så gammel. Men fra 50 oppover, kunne vi ikke kalt det noe annet? Jo, jeg kunne jo kalt det middelalderen med julenissen. Spillere med rutiner. Midnattsolturneringen, det ikke noe bra det heller. Nei, aftensolturneringen for voksne mennesker. Halvveis til 100 år opp, et eller annet. Ja, sånn halv C. Jeg synes jo det... Det høres gammelt ut med senior, altså. Det gjør det. Men det som gøy med det, må jeg si da, at man spiller mot mange veldig rutinerte spillere. Og det setter jeg veldig pris på. Man kan lære masse også, ikke sant, I løpet av en sånn turnering. Hvor lenge har du spilt poker, Anders? 20 år, tenker jeg. 20 år? Det første gangen du på et finalebord I Norgesmesterskap? I NM, ja. Gratulerer med det. Takk. Gir det mer smak? Veldig. Kommer du tilbake om et år?
Jeg tilbake hvert år. Ja. Så da blir det nytt år og nye muligheter og nye mesterskap på jakte. Hvordan det med deg? Ja? Søker du nummer 4 til neste år, eller Andreas? Det gjør jeg helt sannsynlig. Men det må jo berømme Anders her, for han spilte og oppnådde veldig, ikke for å skryte opp meg selv, men jeg hadde såpass mye kips at han hadde egentlig kun teoretiske sjanser om å oppnå noe bedre enn andre plasser, så klarer han det. Han spilte helt supertaktisk for å få den plassen, eller for sjansen til å komme heads up. Og da kan jo alt skje, altså, men det... Men jeg synes du gjorde veldig mye riktig. Så. Takk for det. Man må ha gjort veldig mye riktig for å være topp 2 i hvilken som helst turnering, tenker jeg. Men vi har jo også en main event turnering som vi følger med på litt sånn her og der. Ja, et par timer i omgangen. Og der har vi mistet 2 spillere den siste sesjonen. La oss høre hva slags tanker de hadde etter sitt farvel.